For Norge er fiskeriavtalene med andre land av stor betydning. For en av de viktigste næringene våre så er det helt avgjørende at vi klarer å forhandle frem og forvalte et godt avtaleverk sammen med de nasjonene vi skal samarbeide med. Det at vi får en årlig melding til Stortinget om dette, viser også at parlamentet verdsetter viktigheten av dette arbeidet. Det er faktisk sånn at de fiskeriavtalene vi har med andre land, de er gjenstand for en helt egen melding. Noe ikke alle andre avtaler vi har med andre land er. Sånn at dette er et bilde på at man fra Stortinget ser på dette som et viktig arbeid. Meldingen viser også i stort at vi arbeider veldig godt med dette. Resultatene vist i meldingen bekrefter at også på dette feltet er Norge blant de fremste i verden. Allikevel er det på sin plass å påpeke at dette er et kontinuerlig arbeid, og et arbeid som blir viktigere og viktigere i fremtiden. Her vil jeg ha referanse til verdens sitt økende behov for mat, og større forventet fokus på rikdommene i våre havområder. Det må derfor hele tiden gjøres vurderinger av Norges deltakelse i internasjonale kommisjoner. Det var etter Høyres mening riktig av de norske forhandlerne å markere at man ikke kunne godta et fangstforbud for hval sør for ekvator. Forvaltning av sjøpattedyrene er en av de vanskeligste og prinsipielt viktigste spørsmålene Norge jobber med. Her er det ingen grunn til å fravike de prinsippene vi har, og jeg gjentar at Høyre støtter markeringen de norske forhandlerne gjorde i den internasjonale hvalfangstkommisjonen. Saksordfører bemerket at det var bred enighet i Stortinget da vi behandlet sjøpattedyrmeldingen. Jeg må få skyte inn at det var så klare advarsler fra Høyre og Frp i forhold til fangstvolum og i forhold til intensiteten i å regulere denne typen, se det på det som er flerbestandsforvaltning og regulere mengden sjøpattedyr. Sånn at det er bred enighet er riktig, men det var altså en henstilling til statsråden om å sørge for at man forvalter det her på en riktig måte. For fisk så er de aller fleste bestandsanslagene veldig gode. Vi samarbeider på mange felt godt med våre samarbeidende land. Da er det desto viktigere at vi holder trykk på de feltene som er problematiske. Makrellstriden har vært grundig behandlet fra denne talerstolen i denne saken. Høyre er enig med Frp. Representanten Nesvik det. Synes også det var gode spørsmål, og Høyre ser frem til svarene fra statsråden med spenning. Fra Høyre vil vi også skyte inn at selv om vi liker å si at UUU-fisket i Barentshavet har opphørt, så er det jo ikke helt riktig det. De siste tidenes oppslag i media viser jo at det er all grunn til å drive et strengt kontrollregime, og at det nok er aktører som ikke gjør alt etter boka der oppe. Regjeringen skal ha ros for det gode arbeidet man har gjort i forhold til denne problematikken, men bildet av at dette er en hendelse fra en forgangen tid, blir feil. Det er også med bekymring jeg hører nyhetene på NRK Nordnytt den 10. november, der er førstestatsadvokaten i Troms, Lars Fause, ute og mener at det nylig fremforhandlede avtalen mellom Norge og Russland regulerer utkastproblematikken på en sånn måte at det nå blir umulig å føre bevis for fiskedumping. Jeg registrerer i samme nyhetsoppslag at statsråden er uenig, heldigvis vil jeg si. Men jeg vil tillegge at Lars Fause er faktisk en av våre mest erfarne størrelser på dette området, og vel verdt å lytte til. Derfor vil jeg anmode statsråden om også her være ekstra våken. Det faktagrunnlaget norske forhandlere bruker når de er ute og gjør avtaler med andre land, er basert på norsk forskning. Norsk forskning på livet i havet, som er blant de fremste i verden. Derfor vil jeg avslutningsvis påpeke at også i fremtiden er på sin plass med å drive bestandsforskning. Det er også på sin plass å bruke mye ressurser på å drive bestandsforskning. Det blir ikke mindre, men heller mer viktig i fremtiden at vi har gode tall på hvordan tilstand i havet er, og hvordan tilstand er med våre fiskebestander.